og et øyla kjøtting. Tusen sitter og tryggvande. Tun trygg og fullgjørda verk Jesu Krist, eller tun trygg og tunna omvending. Og jeg har kjent onkel folk som satt seg tryggvande var øyla flakrande og skulle vittne i høylen og vende i høylen. For fram og høylen, at du nå fram, du vet. Og vittna, alla du vittna. Men tar man hei et innlitt prat vi kommande, så visste det seg at tryggvinn av vi kommande var ikke enkra i fullgjørda vers Jesu Krist. Det var, jeg var omvendur. Men det hendte ta. Og det kom en brøyting i, og krosseren, snakka om krossen, så var det ikke det Jesus hei båret møyna sinter, det kunne de kvile i. Nei, det var hva vi skulle gjøre for han. Da man snakka om krossen, så var det bare krossen vi skulle bære. Det sekundært imot til krossen Jesus bær. Han bær, da vi snakker om kross Jesus Krist, så er det som han gjør det av krossen og fyrjakken. Og det et ferdig arbeid, et livet verk, som han tryggvande hadlar seg et, og kviler ui, og fær styrstju ur, og til öll hans trøst. Det han ikke anna. Så tøyn trygg ikke enkra her, altså nå snakker du om hver du har enkra år. Til at du har en omvending, til at du har veldig opplevelser, til at du har møtt gode, og hørt hans rødt, og falt nærstingar, ditten og datten, og dreimar, og alt det her, hørt god, oppleva gode og løtt i åren, til akkurat, det var så veldig opplevelser, og alt det her, finast slav tøy. Men tar vi snakk om frelsena. Du en frels så vissa, at du en grunn til fri, du en grunn til frelso. Det ikke Jesu Kristi versk og hans versk aløyna, så du aller helst en falskur omvending, Tøy at man ser til at tøyda så stender og så fattla sluk fra. Det fattla fra. Og så at du spurningen, hvordan kan frelst? De hørte og tog imot det, men byrjanen, de byrja ikke fra rette enda, fra rette enda av. De hadde omgang til en sann åpenbering. Omgang til. Og spørst du med kvøy, så det at evangeliet vil ikke rett på. Øyla nekvastan, særlig med en klappar nær. Klapp. Derfor er det ikke å klapp for det. Og det var bare tåset, og så krøniker hver løtt, og så stått litt, og det var ikke det der. Allan held gav en stemning til falskt. Så det ikke tåler alvara, hjärsta rannsakande prætiko, og djupt inn i tingene. Så det aller helst falskt. Og det er man ser det. Så det bare hatt jeg vil det lukka nevna. Hver du enkraur? Hver din sal enkra? Til han som fer en oppenbering av tog at jeg kan ikke gjøre. Jeg kan bare gjøre opp. Jeg kan bare leggja mine skittne klæger ved Jesu krossar fælt og be han klæa med sunnare rattvise. Og fer en oppenbering av han syndafruer, syndaren. Han døy for meg, just meg. Jeg får lot ut hui, jeg får lov til å tekka imot ut hui og kvile ut hui. Ta til i byrjan, ta til din frelsestund, så du frelster. Så du blir frelster. Han som ikke byrjar her, men kom fram, og jeg får fram, jeg tar lett og henter av meg, og jo, altså, jeg vet ikke, altså, nei, så gengar noen år, og man ser også at de menneskene, de er jo ikke kvult. Det er alle tøyene av et res. Det er som man sier en rått og renner i en sånn hjulet, det er alle til renner. I stedet for, det rett, så kan du godt gjøre en rikvo, men til utfra en kvult er støv, til løyve som tar fløyer og livet ut,
Det en flow som bara, du vet, kommer her, men innast inne kviler du. Det er det. Amen.